Etterskuddsannuitet, geometrisk rekke. Fra et tidligere eksempel så vi på følgende. Da så vi på oppsparingsannuitet. Og ved oppsparingsannuitet så settes en bestemt, altså konstant kapital i banken ved begynnelsen av hver termin. Til slutt så får vi oppspart kapital. La oss nå snu på situasjonen og spørre. Hvor stort må startinnskuddet, altså nåverdien K0, være for at vi skal utbetalt et bestemt, altså konstant, terminbeløp K hver termin i n terminer fremover i tid? Dette spørsmålet er det vi nå skal se på, og det er det som kalles etterskuddsannuitet. Når vi nå skal se på etterskuddsannuitet, la oss da definere KI, som er kapital ved slutten av termin nummer i. Altså for eksempel, K2, det er altså den kapitalen vi har ved slutten av termin nummer 2. Hvor i er da indeksen som går fra 0 og til n, for vi har n antall terminer. Spesielt hvis vi setter i lik 0, altså indeksen lik 0, så får vi altså K0 som er startinnskuddet, eller nåverdien, som vi nå skal prøve å finne et uttrykk for. Legg også merke til den figuren her, den sier ganske mye. La oss se hva den sier. Jo, vi tar ut et fast uttak K hver termin. Altså hver termin så tar vi ut et fast beløp K i n terminer fremover. Og det vi da har, vi har et innskudd K0, som er slik at vi kan ta ut K, kapitalen K hver termin, i n terminer fremover, helt til termin nummer n. Og ved termin nummer n så har vi da kapitalen Kn, og ved slutten av termin n, da er kapitalen brukt opp, da er Kn lik 0. Altså, da har vi brukt opp innskuddet vårt K0 etter n terminer. Da skal vi finne sammenheng mellom disse størrelsene, og som sagt, den figuren her, den sier oss ganske mye om den prosessen, etterskuddsannuitetsprosessen, som vi her beskriver. Anta at renta er R, og at vi har P% per termin. Oppgave A. Finn et generelt uttrykk for nåverdien K0 av annuitet. Her skal vi altså finne et analytisk uttrykk for K0, altså bokstavuttrykk for K0, uttrykt ved de variablene som vi har sett på tidligere i introduksjonen til eksempelet. Oppgave B. Anta at du har en pensjon som gjør at du får utbetalt 100 000 kroner per år de 10 neste årene. Anta at renten er 7% hele perioden. Hva er pensjonens verdi i dag? Og her bør vi kanskje lukte litt lunta at her skal vi først finne et analytisk uttrykk, altså et bokstavuttrykk for K0. Og her i oppgave B så skal vi regne ut pensjonens verdi i dag, som er altså nåverdien. Da skal vi regne ut K0. Det er altså K0 vi spør om her. Og da skal vi bruke det analytiske uttrykket her og sette inn de tallene vi ser på her nå. N lik 10 år, 7% og 100 000 vi tar ut per år de 10 neste årene, og regne ut hva pensjonens nåverdi, altså startinnskuddet, er. Så dette er en talloppgave, og dette er en bokstavanalytisk oppgave. Oppgave C. Tolk svaret i en økonomisk sammenheng. Løsning. I termin 1 får vi rente av kapitalen K0. Altså, i termin 1, denne perioden, så er det K0 vi får rente av. Og når vi får rente av K0, så ganger vi altså K0 med 1 pluss R. Ved slutten av termin 1, så tar vi ut et fast beløp K. Altså, ved slutten av termin 1, så tar vi ut et fast beløp K. Dermed, K1 blir K0 ganger 1 pluss R, som er renta, for vi får renta av K0, minus K, fordi vi tar ut et fast beløp K ved slutten av termin 1. Dermed så har vi funnet et uttrykk for K1. I termin 2 får vi rente av kapitalen
K1. Altså i termin 2 så er det K1 vi får rente av. Altså vi får rente 1 pluss R av kapital på 1 her nå. Ved slutten av termin 2 så tar vi ut et fast beløp K. Det der. Dermed. Kapitalen K2 blir da. K2 blir først K1 gange renta. Det er det vi får her. Minus kapitalen uttaket vårt K. Minus K. Så ser vi fra K1 vi hadde fra forrige slide, var dette uttrykket. Dermed så kan vi ta den K1 der. Dette er K1. Og sette den inn dit. La oss gjøre det. Altså, vi tar den K1 her nå, og putter den inn hit nå, K1, og den skal da multipliseres med 1 pluss R. Altså, det er dette uttrykket her som skal multipliseres med 1 pluss R, og når vi gjør det, bruker den distributive lov, så får vi dette uttrykket. Og da ser vi her nå at vi har K0 her nå, leddet, 1 pluss R i andre, og så har vi dette leddet i tillegg. Og la oss da bare minus 1 og minus 1 her, og så setter vi da med minus 1 ut som en felles faktor, slik at dette uttrykket her kan omskrives til. Dette, nemlig vi satt bare minusen utenfor med en parentes der og en parentes der, og så introduserer vi en hjelpevariabel, S. Den kaller vi da S2, for det er da de to leddene her nå. Og grunnen til at vi introduserer den S2-en her nå, det er at vi skal snart se at dette her utgjør en geometrisk rekke, som vi da kan finne en enkel formel for ganske snart. Altså, vi kan skrive det som K0, 1 pluss R oppe i de andre, minus S2, hvor S2 da er definert ved denne. Altså, S2-en er den saken her, der nå. La oss gå videre til termin nummer 3 for å se den generelle tendensen i mønstret. I termin nummer 3 så får vi rente av kapitalen K2. Altså i termin nummer 3 så er det K2 vi får rente av. Altså vi får R pluss 1 rente av kapitalen K2 i termin 3. Ved slutten av termin 3 så tar vi ut et fast beløp K. Der. Slutten av termin 3, så tar vi ut fastbeløp K. Dermed, K3, altså dette uttrykket, er lik K2 ganger renta minus det beløpet vi tar ut, altså minus det beløpet vi tar ut ved slutten av termin 3. Så bruker vi det uttrykket for K2 vi hadde fra forrige slide, som var dette. Og så setter vi dette uttrykket her, inn i K2. Så det er samme prosedyrer som vi gjorde tidligere, så la oss gjøre det. Altså, vi tar K2, som i dette uttrykket, som vi hadde fra en tidligere slide, og setter den inn her nå. Det betyr at K2 skal multipliseres med 1 pluss R. Altså, hele det uttrykket her skal multipliseres med 1 pluss R. Og når vi gjør det, så får vi dette uttrykket. Og igjen så observerer vi følgende. Det første leddet er avhengig av K0, mens de andre leddene, de tre neste leddene, er bare K-avhengig. Og hvis vi ser nøye etter den der, så ser vi at vi også kan ta den minusen utenfor i en felles faktor. Altså vi setter minusen utenfor i en felles faktor med en parentes på det der og der. Og da ser vi at det som står inni parentesen med de 1, 2, 3 leddene der, det kan vi kalle for S3. Altså en sum av 3 ledd som er en hjelpevariabel som vi introduserer. Altså, vi har dette uttrykket, kan skrive på en kompakt måte sånn, hvor S3 er dette uttrykket. Og grunnen til at vi introduserer den S3-en her nå, det er at vi nå ser mer og mer at dette her er faktisk summen av geometrisk rekke. Det betyr at det litt kompliserte og lange uttrykket her, det kan vi finne en enkel sum for ved å bruke summen av geometrisk rekke. La oss se litt nærmere på det. Dermed så ser vi at det generelle mønstret er
Men før vi skriver opp det, la oss skrive opp det vi har fra tidligere slidene. K1 var dette uttrykket, K2 var dette, og K3 var dette. Og vi ser at når vi har K2 der, så har vi oppe de andre der, og 2 er summen. Så ser vi videre at når vi har K3 der, så har vi altså oppe de tredje der, og 3 er summen. Og da begynner vi å se den generelle tendensen, nemlig at hvis den der er generell n, så er det også den der generell n, og den der n-summen. Altså, kn er lik k0 ganger 1 pluss r oppe i nt minus sn, n-summen. Hvor n-summen da er summen av n ledd, sånn som dette her nå, og det er summen av geometrisk rekke, med startverdien a lik k, altså startverdien, den første, er k, og kvotienten er 1 pluss r. Altså den konstanten vi ganger med for å få neste leddet er 1 pluss r. Med andre ord, hvis vi tar dette leddet og ganger med 1 pluss r, så får vi dette. Og så, hvis vi tar dette leddet og ganger med 1 pluss r, så får vi det som står der nå, for da hadde det stått k der nå, 1 pluss r oppe i det tredje, og så videre. Og så oppover, sånn som dette. Så det betyr at dette uttrykket her nå, det er faktisk en geometrisk rekke. Altså, dette er en geometrisk rekke, og summen av det er denne formelen her nå. La oss se litt nøyere på akkurat det jeg sa der. Altså, hvis vi setter inn for startverdien a lik k, og kvotienten lik 1 pluss r, så ser vi at summen av geometrisk rekke som gitt ved denne formelen, det har vi fra en læresetning vi har lært om tidligere, nemlig sum av geometrisk rekke. Altså hvis vi summerer n ledd sånn på denne måten, så er denne summen her nå, den er lik den summen der. Så det betyr da bruker vi oss av dette uttrykket her nå, for vi vet at vi har en geometrisk rekke, det har vi slått fast tidligere. Og derfor så kan vi benytte oss av denne setningen her nå. Og da er det bare å sette inn her, og da gjør vi følgende. Vi setter altså k-en inn dit, store k-en inn dit, og så setter vi lille k-en som er 1 pluss r. Vi setter altså 1 pluss r inn dit, og vi setter 1 pluss r inn dit. Med andre ord, da blir den der nå, og så blir den der dit, og den der, det er den røde der nå. Og da ser vi allerede nå at vi kan stryke den eneren der mot den eneren der, slik at det eneste som overlever i nevneren er den lille r. Med andre ord, da får vi dette uttrykket for summen, for en generell n. Og det er en ganske elegant måte, og igjen så gjentar jeg det vi først gjør, at vi først observerte at vi hadde med en geometrisk rekke å gjøre, og siden vi har det med en geometrisk rekke å gjøre, så kan vi bruke den formelen her nå, rett der nå, og så setter vi inn bare for den kvotienten vi har, og for den startverdien vi har, og så får vi faktisk det elegante, kompakte uttrykket der, for generell n, for generell n. Og det setter vi inn i følgende ligning. Altså, vi har den generelle ligningen her nå, som vi fant ut tidligere, for generell n, generell n, generell n. Men nå har vi jo et uttrykk for summen. Det var jo dette uttrykket vi fant på forrige slide. Med andre ord, da tar vi den summen der, og setter den bare inn i summen. Da får vi at dette uttrykket her er altså lik dette. Da har vi bare en ren innsetting. Etter n terminer med k uttak i hver termin, så er innskuddet k0 med tilhørende renta brukt opp. Da kommer det argumentet vi sier, nemlig at etter n terminer så har vi brukt opp beløpet vårt k0. Og dette her er betingelsen som sier når vi har brukt opp beløpet vårt. Mens da har vi dette uttrykket for k0, som er lik dette. Med andre ord, vi setter den her bare lik 0. Det betyr det er da vi har brukt opp innskuddet vårt. Det er da vi har brukt opp sparepengene våre. Og da setter vi den k-en her nå, da setter vi den inn dit, og får dette her som er lik 0, for da er sparepengene brukt opp. Da har vi 0 igjen i banken.
Altså, vi har brukt opp sparepengene våre når KN er lik null. Da har vi null kroner igjen og null kapital igjen i banken etter N terminer. Da har vi brukt opp sparepengene våre, da har vi brukt opp innskuddet vårt. Da, denne ligningen er det samme som denne når vi setter inn for KN. Og nå er oppgaven at vi skal løse med hensyn på K0 innskuddet vårt. Så vi løser med hensyn på K0 alene. Og for å gjøre det, så tar vi bare dette leddet og flytter på andre siden. Og da blir det minus der, blir pluss på andre siden. Og den kommer dit nå. Og så deler vi på 1 pluss R på oppe de endte på venstre siden. Og så tar vi også indre i brøken her, 1 pluss R oppe de endte der nå. Da har vi delt på 1 pluss R på begge siden. Og da stryker vi den mot den, og vi får igjen med har K0 alene. Altså, vi løser med hensyn på K0 alene. Og da får vi dette uttrykket. Da har vi K0 alene her, og vi får dette uttrykket, som altså er ta. Dette er pensjonens verdi i dag, som betyr at vi må ta et innskudd, at vi må ha så mye sparepenger ved år 0, for at dersom vi skal ta ut K, kapitalen K, en fast bestemt kapital K, i N terminer fremover. Da er dette bokstavuttrykket som viser sammenhengen mellom K0, K, renta og antall terminer. Altså et analytisk uttrykk, et bokstavuttrykk som vi nå har utledet. Så til løsning B. Da skulle vi se på følgende tallmessige situasjon, altså numeriske situasjon, der terminbeløpet i oppgaven var oppgitt til 100 000 kroner, altså at vi skal ta ut 100 000 kroner per termin, for eksempel per år. Antall terminer var 10 år, altså at vi skal ta ut 100 000 i året de 10 neste årene, og at renta er 7%. Hvor mye må vi sette inn i dag da i banken for at vi skulle kunne gjøre det, ta ut 100 000 i året de 10 neste årene? Altså, vi skal finne pensjonens verdi i dag, K0. Så oppgaven spør etter K0, og det er nettopp det vi fant i forrige deloppgave, K0, et analytisk uttrykk, altså vi fant dette uttrykket fra oppgave A. Og da bruker vi det, og bruker det faktum at K er 100 000, vi skal ta ut 100 000 i året, og renta er 7%, og antall år vi skal ta ut 100 000 er altså 10. Så det er 10 der, og det er 10 der. Og da, når vi har skrevet bokstavuttrykket, da kan vi sette inn tallene. Vi nevner også at økonomer kaller den faktoren der for annuitetsfaktor. Og da får vi 100 000, får vi satt inn for den, renta og 10 år, og dette setter vi da inn i kalkulatoren og lar kalkulatoren regne ut. Og da får vi 702 358 kroner. Et par kommentarer før vi går videre. Punkt 1. Når vi setter inn tall, bruk benevning. Det er norske kroner vi snakker om, ikke dollar eller pund. Det gjør vi der, og det gjør vi der. Men vi setter ikke inn her nå nok, fordi at dette er bare et analytisk uttrykk. Så her har vi ikke bestemt oss for benevningen nå. Mens her, når vi setter inn tall, da har vi en spesifikk benevning, og da setter vi inn nok, og da setter vi inn nok. Ellers, legg merke til følgende. Det er at før det første vi gjør er å sette, skrive ned det analytiske svaret, altså bokstavsvaret, og så kommer tallene. Ikke gå direkte dit, ikke gjør det. Ikke hopp over det steget her, for det er så mye mer vanskelig å skjønne hva den formelen der kommer fra når du setter inn bare tall, mens den formelen her, den vet vi hva er, for den utleder vi i forrige deloppgave. Altså, K0, så først bokstavformel, så tall, og til slutt kalkulator. I den rekkefølgen. Tolkning. La oss ta den halvmatematiske tolkningen først. Nemlig 702 358 kroner i dag er økonomisk ekvivalent med, det betyr det samme som, å ta ut 100 000 i året i hvert år i 10 år fremover. Altså, nåverdien 702 358 kroner er økonomisk ekvivalent med dette utsagnet, 100 000 i året de neste 10 årene. Med ord. Dersom vi setter inn 702 358
kroner i banken i dag med 7% rente, så kunne du hvert år i 10 år fremover ta ut beløpet 100 000. Altså, dette er økonomisk ekvivalent med dette utsagnet. Så det å sette inn 702 000 kroner i banken i dag er økonomisk ekvivalent med å ta ut 100 000 i året de neste 10 årene, dersom renta er konstant lik 7 i perioden på 10 år. Da har vi gjort tolkning av tallet som vi har funnet, 702 358 kroner.